Du jobber jo I forsvaret. Hvilket forhold har forsvarsansatte til Birken? Ja, det tror jeg mange. Mange forsvarsansatte har godt forhold til Birken. Mange som sykler, løper, går på ski. Og så støtter vi jo Birken I tillegg. Og så får vi noen plasser I gjennyttelse, og de blir fylt opp. Så det mange forsvarsansatte som deltar. Det flere her I Rena Leir som skal delta på akkurat dette rittet? Ja, det det. Vi har ikke antallet, men Rena og Terningmoen, det 30-40 stykker I hvert fall. Trener dere sammen? Nei, ikke organisert. Har du deltatt på Birken før? Ja, det blir min fjerde gang. Men ikke sykle på 6 år. Hva fikk deg til å komme tilbake? Nei, rett og slett å prøve å komme I litt bedre form igjen, og da Birken et godt mål å ha. Hvordan tror du turen over fjellet blir? Jeg håper det værmeldingen ikke slår helt til, at det I hvert fall ikke blir for mye regn underveis. Hvilke deler av løypa ser du på som mest utfordrende? Ja, det må vel være fra ja, nye trasé nå, fra Bringebu opp til Bjønnåsen først og fremst, og fra Rosinbakkene til Sjusjøen. Hvor I løypa har du din styrke? Jeg har ingen styrke. Jeg vet at jeg sliter nok mer I motbakkene enn jeg gjør på flatene. Så det kanskje flatene da I forhold. Har du noen ambisjoner? Det å sykle fortere enn jeg gjorde for 6 år siden. Har du noen tips til de som sykler Birken for første gang? Det må være å ikke starte for hardt. Birken avgjøres ikke opp på Skramstadsetra, så ta det heller litt rolig dit, og legg inn kruttet litt senere.